pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til dagens episode av podcasten Pedagogisk intelligens, og episode 32 har vi kalt ChatGPT-evolusjon. Og Eva, hvorfor har vi valgt å kalle episoden det? Jo, det jo fordi at nå skjer saker og ting her. Det en evolusjon på gang. Stadig ny funksjonalitet, som moro for både sånne som deg og meg, og for ganske mange andre også, tror jeg. Vi skal snakke om fem funksjonaliteter I dagens episode. Vi skal snakke om at du kan lage nå din egen bot, du kan få mer effektiv bildegenerering, du kan nå laste opp filer, og du kan nå snakke med ChatGPT. Men la oss starte med den aller første nyheten, Eva. Nå det sånn at nå har ChatGPT tilgang til internett. Ja. Det stemmer, og det jo noe som nytt for tidligere, så stoppet det jo I 2021, den informasjonen som var der. Men I dag så har jeg for eksempel gått inn og lurt på om den kan for eksempel finne noen nyheter fra dagens VG. Så det som skjer I praksis, det at du har fått en add-on til Bing, som integrert inn I ChatGPT. Så I prøvene før sending så gikk vi inn og så spurte vi om ChatGPT kunne fortelle oss noen nyheter til fra dagens VG. Og det vurderte vi som at den klarte Eva, og I tillegg så ser jeg nå at det kommet linker til sitatene til artiklene, så hvis jeg vil, så kan jeg klikke på en lenke som kommer opp da som et anførselstegn I ChatGPT og trykke på lenken og gå til nyhetssaken som oppdatert. Da. Ja, det som vi kan legge litt merke til da, det jo det at når du prøvde Magnus og jeg prøvde på min side, så ble jo det litt tilfeldig hvilke nyheter du fikk og hvilke nyheter jeg fikk. Sånn at det jo litt sånn at det blir ikke nødvendigvis det samme resultatet for alle som søker. Og første gangen jeg prøvde å skrive inn, så hadde jeg en feil ledetekst som gjorde at han sa at han ikke hadde informasjon om det. Så her må man prøve å feile litt rann, men nå har den altså oppdatert informasjon. Og disse tingene som vi skal snakke om I dag, det må vi jo bare si med en gang. Dette forutsetter jo at du har betalingsversjonen av ChatGPT, ChatGPT 4 eller ChatGPT+. Og Eva, dette jo nesten litt sånn bekymringsverdig, fordi at nå blir gapet stadig større mellom de som har råd til å kjøpe betalingsversjonen, og de som må klare seg med gratisversjonen. Ja, og det jo sånn det ofte Altså skal du ha mer funksjonalitet, så må du ofte betale noe for det. Det jo mye av forretningsmodellen som ligger på nett også, at du kan få gratisversjoner som du kan prøve, og så kan du kjøpe til ekstra funksjonalitet eller ekstra innhold, og det nok det som tilfellet her også. Men jeg synes jo da, som jeg har sagt før, at forskjellen mellom 3.5 Turbo og ChatGPT 4.0 så stor at jeg personlig har valgt å betale for den løsningen. Men det en utfordring, det det. Absolutt, og vi skal se på flere ting I dag som vi synes helt fantastiske, men som vi ikke kan begynne å bruke på våre egne studenter enda, for vi ikke kan pålegge dem å kjøpe ChatGPT. Men til alle dere podcastlytterne der ute, jeg tror tidspunktet har kommet nå til at det veldig fornuftig å faktisk kjøpe den tjenesten. Du får mye mer spennende funksjonalitet, og du får bedre svar hvis du investerer. Det $20 det nå for å abonnere per måned, Eva? Ja, det noe sånt nå som jeg betaler I hvert fall. Og som sagt, her det såpass mye gull å hente, men det krever fortsatt at du blir god til å skrive ledetekster. Hvis du stiller enkle spørsmål som du bare skal svare på, da kan du gjøre et enkelt søk på nett. Da det ikke dette du trenger, men skal du bruke det litt mer effektivt og lære deg å skrive gode ledetekster, så tenker jeg at dette til stor nytte for mange. Så til neste nyhetssak. Nå kan du laste opp filer, at vi har fått en liten
binders til venstre i ledetekstvinduet i ChatGPT-4, så vi har fått en binders der vi kan trykke på og velge å laste opp en fil. Hva kan vi bruke det til, Eva? Og det kan du bruke til så mange ting, og når du sier filer her, så har jeg prøvd litt ulike formater, og det ser ut til at det går bra, om det PDF, eller om det dokument, og så videre. Du kan for eksempel laste opp en PDF og be om et sammendrag, eller få skrevet ut hovedpunktene. Du kan bruke den til, og det skal vi jo se på i botten, til å være kilden for spørringene. Så det gir oss mulighet til å ta tak i innhold som vi har tilgjengelig på en fil. Hvilke filformater har du prøvd deg på? Nei, jeg har prøvd PDF og jeg har prøvd Doc og Docs til nå. Så noe lenger enn det har jeg ikke kommet, men det har I alle fall fungert overraskende bra, får jeg nesten si. For det som skjer, vi laster opp en PDF. I dette eksempelet her så tar jeg utgangspunkt av en PDF av en modul Eva og jeg har laget som heter Digital Studieteknikk. Og hva kan vi gjøre nå da, Eva, når vi har lastet opp denne PDF-en? Har du noen forslag? Ja, du kan for eksempel be om en kort oppsummering av hva denne PDF-en handler om. Da skal det jo sies at nå bruker den litt tid på å skanne dette dokumentet. Du ser en progresjonsbar på skjermen som en sirkel som går rundt, mens han da jobber med å lese dette dokumentet som vi ga han, som var relativt utfordrende. Dette jo en 40-50 siders PDF. Og nå starter han da med en oppsummering. Jeg skrev ledeteksten så kort som rett og slett kort oppsummering, og nå han I gang med å oppsummere hva dette dokumentet I PDF da handler om. Og ut fra de som ser på versjonen som på video, så virker det veldig lovende, I hvert fall det vi ser på skjermen akkurat nå. Han jobber jo ganske sakte, Eva. Ja da. Den har jo på en måte brukt prosessorkraft nå på å analysere innholdet, og så skal den formulere det. Så. Men for meg som begynte å bruke datamaskin allerede på 1980-tallet, så må jeg jo si det at responstiden vi ser her nå jo ganske mye raskere enn det vi hadde på den tida, hvor det gjerne kunne være flere minutter mellom hver gang vi fikk lagt inn et beløp I et regnskap, for eksempel. Men det jeg ser her da, når han har gjort denne lille korte oppsummeringen, det jo at vi har fått en punktliste på 4 punkter, som vi kan vel si at vi gjenkjenner fra vårt eget innhold, Magnus, at dette ikke så gærent. Nei, og I tillegg så har vi muligheten til å også trykke her på linker som vi kan da gå til I teksten. Ja, hvis vi ønsker å ha det. Men vi kunne jo også selvfølgelig ha bedt om å gjøre andre ting, altså utdype ting her eller stille spørsmål til ting. Men da vi jo over I dette med å lage en bot, Magnus. Ja, og la oss gå over på dagens tredje tema. Det nemlig å lage en bot. Det vi har gjort så langt, jeg må si at det var kollegaen min Marianne Haglia som... Først satte meg inn på denne tanken. Marianne, hun fortalte meg, det kom en kjempekul ny funksjon I ChatGPT-4 nå. Jeg lastet opp doktorgraden min, så hun gikk inn på det valget som heter Explore. Og inne I Explore, der har du nå en mulighet som heter Create a GPT, altså lag en språkmodell. Og da lastet hun opp doktorgraden sin, og så begynte hun å snakke med doktorgraden sin. Det neste hun gjorde, det var at hun gikk inn og lastet opp generell del av kunnskapsløftet, og så kunne vi snakke med fagfornyelsen som vi ville. Dette ga meg litt vann på mølla, så det jeg gjorde, det at I studiet vårt som heter Pedagogisk bruk av IKT, der har Eva og jeg laget en modul som heter Digital studieteknikk. Og I det studiet så har vi en digitalisert PDF av modulens pensum. Så det jeg rett og slett gjorde, jeg gikk inn og så trykket jeg på lage en ny chat GPT.
så har man mulighet til å konfigurere den og skrive inn en del detaljer. Og det jeg gjorde, det var at jeg gikk inn og så ga jeg en et navn som jeg kalte den modul 2 digital studieteknikk. Og så fikk jeg muligheten da til å laste opp PDF-en, og nå har vi muligheten til å snakke med pensum, og det gir veldig mye spennende muligheter, tenker jeg, Eva. Ja, altså det jo en annen måte å tilnærme seg et læringsstoff på, men likevel så må det jo sies det at du kan på en måte ikke starte helt blank, tenker jeg. Nå det jo greit for oss som vet hva denne modulen inneholder og kan begynne å stille noen spørsmål. Men som sagt, litt forhåndskunnskap, det må man ha. Men da kan du jo begynne i stedet for å lese teksten, da begynne med å stille spørsmål eller be om forklaringer, be om å få det som kulepunkter, få eksempler kanskje på ting. Som kan hjelpe deg i læringsarbeidet. Og så uten tvil dette her med det testing-effekt. Altså du skal tilegne deg et pensum, og så kan du jo rett og slett gå inn og be ChatGPT stille deg spørsmål fra pensum. Eller rett og slett diskutere pensum med å snakke med ChatGPT om pensumet. Ja. Og så her tar det litt tid da, fra du stiller spørsmålet, så genereringen tar som vanlig litt lang tid, og så ser du hele tiden sånn progresjonsbar at han på en måte leser gjennom hele pensummet der on the fly i forhold til å gjøre det. Eva, du har også prøvd deg litt på å generere botter. Ja, denne botten din lastet vi opp en fil som på en måte var kildegrunnlaget som den skulle ta utgangspunkt i. Jeg har lagt en bot med et skript bak, som jeg har kalt for Maya i dette tilfellet her, altså My Artificial Intelligence Assistant. Og her har jeg på en måte lagt en slags liten løype den skal gjennom, som går ut på at den skal henvende seg til elever og hjelpe dem med å svare på spørsmål, forklare med eksempler og analogier, og prøve å avdekke hva eleven faktisk kan. Så den spør først da, hva det du heter for noe, og hva slags skoletrinn du på. Og nå det jo klart det at den passer nok kanskje best ned i grunnskolen, og ikke så veldig mye høyskole i utgangspunktet. Men her det jo da at du kan skrive inn hva det du lurer på, rett og slett. Og så kommer man i gang med en samtale. Og du velger jo her å spørre den om vurdering for læring, som et høyskolefag, og det den da første han gjør, jo da å spørre deg om, hva vet du allerede rundt dette her, sånn at man kan da få tilpasset forklaringene ut fra kunnskapsnivået som brukeren har. Og nå setter jo du opp at vurdering viktig for læring, Og Maja sier det at det et godt utgangspunkt. Hvis det alt du vet om vurdering, så det I hvert fall et godt utgangspunkt. Den jo veldig positiv, det har jeg bedt den om å være. Jeg ønsker at man skal føle mestring og komme videre. Og nå begynner jo den da å forklare videre litt mer om formative vurderinger og dette med egen vurdering og peer review og tilbakemeldinger. Og lure på om det noe mer du ønsker å få utdypet. Så her kan du på en måte ha en samtale rundt et tema som du selv har valgt. Jeg ble jo superengasjert. Jeg så jo en kjempemulighet med en gang her I forhold til nettstudiene våre. Som vi starter typ på et av våre nettstudier, så starter vi jo med læringsmål og introduksjon til modulene. Jeg tror... Vi ofte har det, og så har vi ofte en introduksjonsvideo til kurset. Jeg ser jo for meg at I fremtiden så ønsker jo vi ha en embedda chatbot som studenten kan få lov til å snakke med pensummet, enten før den starter underveis eller på slutten av gjennomgangen av pensummet, som I våre nettkurs basert på moduler. Men Eva, vi fant jo ut her at... Det ble en utfordring. Dette så vi jo for at vi skulle lage med en gang, men I hvert fall foreløpig så ikke dette tilgjengelig for alle.
Nei, og det jo fortsatt fordi at skal du i gang, altså det ganske enkelt å lage disse bottene, og det ganske enkelt å dele bottene. Og vi kunne jo ha embedda det på en side her, men problemet at det avhengig av at den som skal bruke det, også har ChatGPT 4.0 eller ChatGPT pluss for å kunne ta det i bruk. Så inntil det en annen løsning som gjør at alle kan bruke det, og der synes jeg det litt misvisende i når du lager disse bottene også, for det står liksom sånn at du kan lage den public, men den jo i prinsippet ikke det. Den public for ChatGPT 4.0-brukere, og ikke for andre. Neste punktet vi skal gå inn gjennom, Eva, det at det nå går an å få litt hjelp av ChatGPT til å generere bilder. Det vet vel de fleste, men du oppdaget noe kult i uka som gikk. Ja, fordi at jeg har jo brukt Leonardo veldig mye til å generere bilder. Men noen ganger så blir bildene ikke helt som jeg har tenkt. Og da har jeg brukt ChatGPT til å hjelpe meg å generere ledetekster. Og da får jeg litt, jeg holdt på å si, mer detaljerte ledetekster, som jeg da har brukt og limt inn i generatoren til Leonardo AI. Men plutselig her en dag når jeg ba den om å lage en ledetekst for meg, så lagde den plutselig både ledeteksten som jeg hadde forventa og jeg hadde bedt om, men den lagde faktisk også et bilde. Ja, så, og det du ba om var en ledetekst, og det fikk du. Men så fikk du også da like godt on the fly enn et demobilde. Ja, det stemmer. Og det ble jeg ganske overraska over at den gjorde. Og de er faktisk ikke så gærne, syns jeg. Kunne kanskje klart å bruke noen av de årene, bortsett fra at jeg ville ha en spesiell stil på det, sånn at det måtte nok ha blitt definert bedre. Og sannsynligvis så skyldes dette her at jeg også da har DALL-E i bakkant, mest trolig. At det det som genererer opp bildene også her. Riktig, så du har aktivert DALL-E i bakkant, for når jeg prøvde her nå, så kom nemlig ikke denne funksjonen opp. Så vi må inn og aktivere DALL-E for Nei, at jeg har ikke, så vidt meg bekjent, aktivert DALL-E. Nei, ok. Så hos Ja. meg bare direkte. Når jeg genererte dette, så kom ikke bildet opp automatisk, men han spurte meg om jeg ville at den skulle generere et bilde da i DALL-E. Men jeg har jo sett at du har brukt det, hvor denne funksjonen kom opp automatisk. Men jeg fikk da i hvert fall et spørsmål på skjermen hos meg om jeg ville ha et bilde fra DALL-E som viste denne ledeteksten lagd, da. Ja, så det nok kanskje litt sånn forskjellig fra gang til gang, tenker jeg. Men hos meg så ble jeg i hvert fall veldig overraska over at bildet kom opp med en gang etterpå. Men nå ser du her, når du sa det at takka ja til at den skulle lage et forslag, så har den også lagd bildet ditt etter den beskrivelsen som du har gitt. Så veldig nytt og ble veldig uvant med en gang. Så enten å tenke at man da kan bruke ChatGPT til å hjelpe deg å lage ledetekster for å generere AI-bilder, eller å få ChatGPT faktisk til å lage bildene for deg, sannsynligvis gjennom å bruke DALL-E, som da også ligger som et valg her. Det siste vi skal snakke om i dagens episode, Eva, det dyslektikeren Magnus som har funnet fram til. Og jeg irriterer meg jo over at når jeg er i ChatGPT, så er jo min vanlige praksis at jeg snakker inn beskjeder med stemmestyrt skriving, og jeg bruker talesyntese til å få teksten lest opp. Så hvis jeg går i Bard nå til dags, så har jeg jo det tilgjengelig. Jeg kan gå inn i Bard, trykke på en mikrofon, snakke inn beskjeden og få Bard til å lese opp dette her. Problemet mitt er jo bare at Bard sine svar er betraktelig mye dårligere enn hva jeg får ut av ChatGPT. Så jeg irriterer meg litt på at det ikke finnes en sånn mikrofon nede i ledetekstruta og en mulighet til å få lest opp teksten på skjermen. Jeg har selvfølgelig støtteverktøy i PC-en min der jeg kan merke en tekst og få det opplest av et tredjepartsverktøy, men det
Nei, jeg ikke ute etter, og det jeg vil ikke ha nødvendigvis det i arbeidsflyten min. Men så oppdaget jeg jo en fantastisk funksjon, og det når jeg går inn på ChatGPT på mobiltelefonen min, logger inn med 4.0-kontoen min, og da har jeg fått en funksjonalitet helt nede i høyre hjørne, som jeg trykker på et sett med hodetelefoner, og da kan jeg snakke med ChatGPT. Da bruker jeg stemmen min til å snakke inn ledeteksten, hvorpå ChatGPT svarer da med Mr. Nelson, en veldig sånn amerikansk stemme som snakker norsk, men du hører den amerikanske dialekten. Ja, men jeg synes jo likevel det veldig interessant da. Og jeg hadde en lang samtale på den måten her forrige dagen, og det som jeg synes bra, det jo at når jeg har hatt denne samtalen, så kan jeg fortsatt gå inn på PC-en min etterpå, og da alt transkribert. Ja, for hele samtalen ligger lagret etterpå. Og i en tidligere episode så snakket jo Odin Nøsen, han snakket om at denne samtalen med språkmodellen synes han var spennende i forhold til læring. Mens det har jo vært tekstbasert tidligere, nå kan yngre elever, svakere elever få muligheten til å ha denne pågående litt lengre samtalen med den kunstige intelligensen. Ja, og jeg tipper at den muligheten også kommer i PC-versjonen etter hvert, men at den kommer først i appen kanskje ikke så rart, for det å sitte og skrive lange ledetekster med mobiltastaturet, det slitsomt. Så det å kunne lese da inn i stedet for, mye enklere. Så det siste du skal få i dagens episode, det en demonstrasjon av et samtale, mellom meg og ChatGPT-appen på min mobiltelefon. Og da går vi over til et skjermopptak gjort fra min telefon. Takk for i dag til dere som... Yes, da må jeg hive meg i nytt møte, Magnus. Det så jeg på klokka, det derfor jeg avslutta. Ja, det men bra saker. Snakkes etterpå. Yes, hei. Hei. Da har jeg åpnet ChatGPT-appen på min telefon, og nede i høyre hjørne, der det bilde av et sett med høretelefoner. Så jeg trykker på den. Da kobler den til. Hei, jeg synes det kjempespennende at ChatGPT i app-versjonen nå har fått en funksjonalitet der det går an å snakke med deg, ChatGPT. Jeg dyslektiker, og jeg lurte på, hva tenker du at jeg som dyslektiker kan bruke denne stemmestyrte skrivefunksjonen i ChatGPT til? Som dyslektiker kan du bruke denne stemmestyrte skrivefunksjonen i ChatGPT til mange ting. Den kan hjelpe deg med å skrive tekster uten å måtte bekymre deg for staving eller grammatikk, siden jeg kan korrigere det for deg. Du kan også bruke den til å lese opp informasjon for deg, slik at du kan lytte i stedet for å lese. Dette kan være nyttig for å forstå og prosessere informasjon lettere. Videre kan den hjelpe deg med å organisere tanker eller ideer ved å snakke dem inn, og jeg kan strukturere dem i en klar og forståelig form. Har du spesifikke oppgaver eller behov der du tror denne funksjonen kan være til hjelp? Jeg tenker jo at vi kan ha en læringssamtale. La oss for eksempel snakke litt om vurdering. Hvorfor tror du vurdering viktig i skolen? Vurdering i skolen viktig av flere grunner. For det første gir den lærerne en forståelse av elevene forstår stoffet. Dette hjelper lærerne med å tilpasse undervisningen for å møte elevenes behov. For det andre gir vurdering elevene tilbakemelding på deres egne prestasjoner og fremgang, noe som kan motivere og veilede dem i deres læringsprosess. Dessuten bidrar vurdering til å fastsette en standard for læringsmål, slik at både elever og lærere har klare mål å arbeide mot. Det spesifikke aspekter ved vurdering i skolen du er interessert i å diskutere med?
Ja, jeg jo veldig opptatt av formativ vurdering. Kan du gi et eksempel på hvordan jeg kan bruke formativ vurdering på mine høyskolestudenter i IKT og læring? Formativ vurdering en kontinuerlig prosess som involverer å gi konstruktiv tilbakemelding for å forbedre studentenes læring. I en høyskolekontekst, spesielt i et kurs som IKT og læring, kan du bruke formativ vurdering på flere måter. Et eksempel kan være å bruke korte refleksjonsoppgaver etter hver forelesning eller modul. Du kan be studentene om å skrive et kort avsnitt som svarer på spørsmål som «Hva det viktigste du lærte i dag?» «Hvilke konsepter fortsatt uklare?» Eller «Hvordan kan du anvende det du har lært i praksis?» Disse refleksjonene gir deg innsikt i studentens forståelse og fremgang, samtidig som de hjelper studentene å konsolidere deres læring. Et annet alternativ kan være jevnlige, uformelle tester eller quizzer som ikke teller tungt i den endelige karakteren, men som gir deg og studentene en indikasjon på deres forståelsesnivå. Hvordan tror du disse metodene kan passe inn i ditt kurs? Jo, jeg tror flere av de kan fungere, men jeg vil spørre om noe annet. Tror du jeg kan bruke ChatGPT til å generere formativ tilbakemelding? Ja, du kan definitivt bruke ChatGPT til å generere formativ tilbakemelding. For eksempel, du kan mate inn studentenes svar eller arbeid, og jeg kan hjelpe med å formulere tilbakemelding. Denne tilbakemeldingen kan fokusere på hva studentene har forstått godt, identifisere områder for forbedring og gi forslag til ressurser eller øvelser for videre læring. Det viktig å huske at mens jeg kan generere nyttige forslag, bør den endelige tilbakemeldingen være personlig, tilpasset og vurdert av deg, for å sikre at den relevant og nyttig for hver enkelt student. Vil du prøve dette med et eksempel? Nei, jeg vil heller at du skal gi et eksempel på en ledetekst jeg kan lage, som jeg så kan bruke til å gi formativ tilbakemelding. Selvfølgelig. Jeg kan hjelpe deg med å lage en ledetekst for formativ tilbakemelding. La oss si du ønsker å vurdere studentens forståelse i et bestemt tema i KTØ-læring. Du kan bruke en ledetekst som denne. Reflekter over dagens tema, sett inn spesifikt tema. Skriv et kort avsnitt der du beskriver de tre viktigste punktene du lærte. Deretter, identifiser et område du fant utfordrende og forklar hvorfor det var vanskelig. Til slutt, still et spørsmål relatert til dagens tema som du fortsatt nysgjerrig på. Denne ledeteksten oppmuntrer studentene til å tenke kritisk om hva de har lært, identifisere områder de sliter med, og stille spørsmål som gir deg verdifull innsikt til å gi detaljert formativ tilbakemelding. Synes du dette høres ut som en nyttig tilnærming? Absolutt. Jeg tenker at dette kan være et bra supplement til dagens verktøykasse som lærere har for vurdering. Men det ikke en fare for at lærere i en hverdag som tidskritisk, altså lite tid, at de ender opp med å sende svarene, de formative tilbakemeldingene fra ChatGPT, rett videre til studentene uten å kvalitetssikre de? Selv om ChatGPT kan være en nyttig ressurs for å generere formativ tilbakemelding, det viktig å huske at teknologi aldri bør erstatte lærerens vurdering og personlig tilnærming. Lærere har en unik forståelse av sine studenters behov, kontekst og læringsmål, som en AI-modell ikke har. Det avgjørende at lærere leser gjennom og tilpasser AI-generert tilbakemelding for å sikre at den relevant, nøyaktig og hjelpsom for hver enkelt student. Dette krever litt ekstra tid, men det sikrer kvaliteten på tilbakemeldingen og opprettholder den viktige personlige forbindelsen mellom lærer og student. I en tidskritisk hverdag kan man ta sin vei. Teksten kvalitet og omtanke i tilbakemeldinger uvurderlig. Har du tanker om hvordan du kan balansere tidsbruk og kvalitet i tilbakemeldingsprosessen? Ja, jeg tenker jo at du kan generere et forslag som jeg modererer og sender videre til studenten. Det høres ut som en god og balansert tilnærming. Du kan bruke ChatGPT til å generere et utkast til formativ tilbakemelding, og deretter bruke din fagkunnskap og forståelse av studentene til å moderere og tilpasse denne tilbakemeldingen før du sender den videre. På denne måten kan du spare tid på den innledende formuleringen, samtidig som du sikrer at tilbakemeldingen personlig og relevant for hver enkelt student. Dette kan være spesielt nytte i større klasser eller når du har begrenset tid,
da det hjelper deg med å håndtere arbeidsmengden, samtidig som du opprettholder kvaliteten på undervisningen. Spesifikke scenarioer eller oppgaver du ønsker å prøve ut, kan vi gjerne gå gjennom et eksempel sammen. Jeg legger merke til at du holder samtalen vår gående, og jeg skulle veldig gjerne snakke mer med deg. Men for nå så sier jeg takk for samtalen, det var spennende. Det var hyggelig å snakke med deg også. Jeg glad for at du fant samtalen vår spennende. Hvis du noen gang ønsker å fortsette samtalen, eller har andre spørsmål, du alltid velkommen tilbake. Ha en flott dag videre. Det samme til deg. Da jeg ferdig med samtalen, og vi kan se her at du ser hele samtalen som jeg har hatt med ChatGPT, både hva jeg sier og hva ChatGPT sier. Begge deler skrevet ned. Og med det så sier vi takk for oss i dagens episode, som vi kalte ChatGPT-evolusjon.